I can't blame it in heat. I can't blame it in heat. I can't blame it in heat. Tonje drepte rett foran deg. Nei! Hva skjer nå? Igjen? Tonje bare... Oh boy, dette er en bra start. Dette er en bra start. Ok, første game. Hva sier vi? Vi må inn i navigation. Er det ikke dit vi må? Jeg tror vi må inn dit. Og jeg har hørt at Sindre er litt god i dette spillet. Ja, det er bra for meg. Det er en bra ting. Eller hva? Ok, gjør en navigation task. Hihihihi. Jeg er en sleip, liten, bæsj. Ja, ok. Jeg kan godt være det. Vet du hva? Tiasen. Jeg tror kanskje Tiasen er ondt til meg. Jeg må kvitte meg med Tiasen, egentlig. Jeg vil ikke at Andreas skal være... Andreas kan være alibi. Jeg trenger ikke. Altså, Andreas er weak. Jeg trenger ikke å kverke han. Ok, nå er lysene av. Nå vil han følge etter meg, sikkert. Tony og Andreas. Aner sikkert ikke hva de holder på med. Det er mørkt! Nei, det er det ikke. Det er ikke mørkt. Ok, jeg må... Ok, noen er død. Ok, blå er enekilleren. Sindre. Det var Isak, det var Isak. Hva mener du? Isak, lyset gikk av når du trykte på noe, og da var det helt mørkt nei. For ingen. Nei, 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 nei. Jo. Nei, Isak, Andreas. Andreas, det er ikke sånn. Å oh, nei, hvordan fungerer det? Andreas, jeg har ganske bra bevis her. At like lå jeg i storage på vei inn til gangen med electrical. Jeg kom ned fra security. Og så, når jeg løp forbi electrical, for jeg skulle opp til Nev. Så jeg blå løpe forbi, inn forbi elektrikon. Altså, jeg løp forbi elektrikon, ja, det gjorde jeg. Ja, men det var et lik rett i gangen bak deg. Ja, men lyset var jo av, jeg kunne ikke se noe. Men du så kan se report-knappen. Nei, jeg var foran like. Hvis du sier at det var bak meg. Nei, men lyset gikk jo på før det. Nei, lyset gikk på når jeg var med døren på elektrikon. Ja, men det var jo der like lå da. Hvis det er noe med du er rett, da var det noe med du er rett, da. Nei, jeg stemmer Sindre, ass. Jeg... Hun går veldig godt. Jeg stemmer Isak, han skal da vise deg. Jeg har ikke nok informasjon her, altså. Isak var litt søst. Jeg stemmer på Isak, han skal da. Du kan ha søst på meg, ja, men altså, det er jo veldig lite å gå på, da. Hva er en tida til meg? Men, nei! Jeg er litt lurt. Andreas, si det! Dere, vi er ni stykker, ok? Vi kan skyte litt. Vi kan... Bare stemme Sindre, ok? Men jeg kan fortsatt ikke gå opp, mens jeg har map. Altså, bruh! Ok. Ble vi ikke enige om å stemme ut, Sindre? Jo, men jeg... Og så stemmer dere meg! Han kan vi fokusere litt her, Andreas. Ja, men ok. Du, skal du lyse? Det er jævlig fishy, men ok. Nei, men... Åh, Andreas kan bli et problem. Og i hvert fall, i og med at jeg faktisk... jeg faktisk er... Oi, skyldig her. Ja, ok. Dette er et problem. Hvorfor er det låst her? La meg gjøre den. Og her ser vi at kameraen er på, så her kan vi ikke gjøre noe kjipt nå. Vente til... Altså, folk kommer ikke til å få gjort tasks engang. Ah, nei, de kikker på meg. Sånn. Okidoki. Jeg skal ned til electrical. Men først skal jeg hit. Dette er litt ekkelt, egentlig. Jeg vet ikke helt... Jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre her, for å være ærlig. Jeg har litt problemer med å se hvordan jeg skal gjøre ting her. Lat som jeg har den. Ups. Oksygen. Er det noen som er her på denne siden? Der er Tiasen. Det var dårlig. Det var veldig dårlig. Hva gjør jeg her? Hva skal jeg gjøre? Tony får ikke gjort tasken. Jeg kan ikke frame Tony. Virkelig? Skal jeg virkelig frame Tony? Hallo, Isak! Alright. Åja, du fant kroppen! Så, det er et leak på electrical. Eller i inngangen. Jeg var der hele tiden. Og... Sindre var der? Ja, Tonje var der, eller? Jeg var der, Tonje sa det, men hun var der. Tonje?
Fortell meg, hvor var det den? Det er like ligge. Why? Ja, akkurat det er like ligge. Det er veldig fysisk. Det er jeg også for, det er noen dumme folk her. Tonja, men, ja. Tell oss. Altså, jeg kan ikke noe annet enn å søsse. Det stemmer, Tonja. Nei, det er ikke Tonja. Vent, hun søsser meg. Hvorfor søsser du meg? Du var jo inne på... Ja, men når jeg var i Electrical, så gikk jo Tiasen inn. Og han kan bekrefte at det ikke var noen døde der. Det var ingen døde i Electrical når jeg var der. Jeg er på admin ennå. Der for å se om det var noen der, og så ser dere... Nei, jeg fikset wiring, jeg. För Vegard gick ju ner från security och sen säkert in. Och jag gick runt och jag såg inte vem som sprang där. Vet du, vem var det som har original sös på Sindre egentligen? Vegard. Ja, det var Vegard. Men, hvordan ska jag ha drept in Electrical? Jag gick, var i Electrical, då var det två andra där, Tiasen och en annan. Och Tonja var där, ja. Så gick jag ned, alarmen gick, tog jag övre reactor. Och så gick jag ner via kafeteria och in på admin. Nu står jag på admin. Tiasen, du såg mig ta O2. Vart gick du gick ner, eller hur? Jo, jag såg dig gå O2, så då skulle jag gå och ta den andra sidan. Ja, precis. Andreas, vad sa du nu eller så? Alltså, jag har väl Hur ligger folkan i förhåll till tasks? Hvordan er vi... Jeg fikset noe wiring. Jeg tror jeg gjorde rett. Så jeg fikset en 3-3, altså... Men jeg ser jo ikke barn opp. Begynner vi å bli ferdig? Nei, jeg har en. Hva er det du gjort? Vå til Tonja. Hun var i elektrikker. Nei, det er Isak. Det er Isak. Tonja! Ja, men jeg hadde jo ikke... Hvem som stemte meg der? Jeg tar søs på de som stemte meg der, for jeg kunne ikke drept med noen... Men hallo. Ok. Vi må få ut Tiasen. Hvor gikk han? Hvor er han? Han kommer til å ta emergency-greie. Det liker jeg ikke. Vi må spre oss. Ok. Bli med inn hit. Eller vent. Jeg kan bli med inn hit. Isak, Tonje drepte rett foran deg. Nei! Okay, hva skjer nå? Igjen? Tonje bare... Okay, en gang. Rett foran deg. Opp med electrical. Det er exactly. Ferdig. Okay. Det er literally. To ganger på rad. Det er Tonje. Nei! Det er confirmed, Tonje. Det er Tonje. Viktig, 100%. Jeg bare våre, Tonje. Kjør på. Jeg har et veldig viktig spørsmål. Høres det ut som lyvestemmen til Tonje? Ja. Tonje har mye høyere pitch. Tonje har jo sånn tidens høyeste pitch. Men noe som gjør hun søs, det er hun prøver å blame meg i forrige runde. Jeg er fishy på Sindre, Tonje og Isak. Vi kan fortsatt vote Tonje uansett. Vi kan vote på... Vet du hva? Ok, hvis det ikke er Tonje, så vote meg ut neste gang. Det er fair. Jeg så ikke det. Isak, vi har ikke på visual test, ikke sant? Det er viktig. Tror ni at Tonje hadde kommet så langt hvis hun var imposter? Det tror ikke jeg. Hun er helt ny. Ja, men hun burde ikke ha kommet så langt! Hun er literally bust av henne i forrige runde. Ja, Isak sier at han har sett henne rett foran henne to ganger. Tonje spiller nok ikke noob lenger. Jeg er skam noob. Ok. Sorry, Tonje. Tonje, you gotta go. Bra! Get the fuck out. Ok, men siden noen er søs på Isak, er det noen som er søs på Isak nå? La oss bare se hva Isak gjør. Jeg tar en medical scan. Jeg fatter ikke at det der funket. Sorry, Tonje. Jeg har vondt i magen. Oi. Å nei. Døren lukket seg. Ok, men la meg gå ned hit da. Eller kan jeg? Nei, jeg kan ikke gjøre det. Å nei, så trist. Kan ikke gjøre tasks. Å nei. Ok, jeg burde kanskje gått sammen med Sondre. Altså, dette er tidens play. Ja, stakkars Tonje, jeg har faktisk dårlig samvittighet. Fikse lysene. Ok, dette er bra. Jeg kan fikse lys. Hey, nice. Ja, burde jeg gått sammen med Fredrik? Jeg vet ikke. Jeg har en til task her.
Må telle til 10. Jeg vet ikke helt hvor Sondre er. Det er litt problemet. Jeg har ingen anelse. Ok, vi sier at det var nok. Jeg klarte å telle til 10. Noen ser på kameraene. Det vil jeg også være med på. Ja, bra. Let's go! Let's go! Det trenger man ikke å være fornøyd med gangen. Det var flaut. Isak. Jeg fikk drepte noen rett foran meg og skyldte meg. To ganger. Jeg kan være venner etter dette.